Vi skal nå jobbe med jab, kryss, hook som kombinasjon. Det viktig å vite om mekanismen I stillingen min når jeg skal skifte over til en hook, fordi når jeg starter I kantstilling, så jeg forreste foten litt skrått inn, bakste foten rett frem, hælen opp bak. Men I det jeg slår en hook et slag som kommer fra siden min, I det jeg slår en hook, så skal jeg vri kroppen min 90 grader, så jeg vri kroppen min til siden, og så setter jeg det bakste her, og så løfter jeg forreste her. Så jeg går herifra til hit, derifra til dit. Og det kan være lurt å øve på den isolert, øve på den alene litt, så ikke slå, men bare øve 1, 2, 1, 2. Vi skal ikke vri for mye til siden, så hvis vi vri for mye, så kommer vi helt over hit, og så har vi plutselig ryggen mot motstanderen, og det skal vi ikke ha. Så bare 90 grader herifra til hit. Og så ser jeg fortsatt rett fram. Så når jeg vrir kroppen, så vrir jeg ikke hodet mitt samtidig, fordi motstanderen min fortsatt foran meg her. Så jeg fortsetter å se rett fram og vrir kroppen min. Når vi har øvd på det alene litt med bena, så kan vi putte på slag. Og da ser det sånn ut. Jab, kryss, hook. En hook skal være I hakehøyde og komme inn fra siden. Det finnes flere varianter av hook. Vi tar en litt større variant når vi slår hook, men det finnes en for nærkontakt som mer tett på. Så en gang til. Jab, kryss, hook. Jab, kryss, hook. Jab, hofta litt tilbake, armen I gard. Kryss, hofta inn, andre armen I gard. Hook, hofta vridd, og høyre armen I gard. En hook kan gjøres med høyre arm, eller den kan gjøres med venstre arm. Det mest vanlige med venstre, vi som høyrehendte, vi slår hooks med venstre mest vanlig. Men det greit å kunne gjøre det med begge, så etter hvert skal vi kombinere begge to. Se en gang til. Jab, kryss, hook. Jeg viser fra siden. Jab, kryss, hook. Jab, kryss, hook. Øv den først med føttene, bare den vridningen I 90 grader. Og så putter du på slag og trener jab, kryss, hook. Lykke til!